Nei, jeg drømmer selvfølgelig om å spille fotball på så høyt som mulig nivå. Og kanskje i utlandet en dag, men nå er jeg her i Ålesund, og nivået her er veldig fint. Eliteserien 2022 er allerede godt i gang, og et av årets store stjerneskudd finner vi her på Color Line stadion. Sulagutten Isak Dybvik Mæthe herjer som en storm fra nordvest i Eliteserien. Ja, jeg er nå faktisk fiskestrandgutta, men jeg spilte jo på Langevåg, det var der jeg kom fra når jeg kom hit til Ålesund. På fritiden min da, så liker jeg veldig godt å være med kompiser og finne på noe. Og veldig glad i å se på fotball, føler veldig godt med på Premier League og liker å se på Obos-ligaen. Og så liker jeg å spille PlayStation og ja. Så egentlig en helt vanlig 20-åring da, 21 snart vel? Ja, jeg føler jeg er en ganske normal fyr. Men fotballspiller, hva som gjorde at du var der du valgte å ta veien? Nei, fotball det begynte jeg med så fort som mulig, og når jeg var liten, så jeg holdt på med det hele livet. Og jeg synes det har vært veldig gøy. Jeg var jo litt innom håndball også, men fant veldig fort ut at det var fotballen som det var det store. Og ja, jeg trives med det hele livet. Hva tid var det du da innså at du hadde faktisk potensialet til å bli skikkelig god? Nei, når jeg var yngre så var jeg best på laget mitt på Fiskestranda, og så kom jeg til Langevågen. Der var jo folk som var like gode som meg og kanskje bedre, men jeg trente veldig mye og utviklet meg og sånn i Langevågen. Og så fikk jeg komme hit til Ålesund og tok nye steg med andre lag og på juniorlaget, så fikk jeg proffkontrakt for noen år siden. Hvordan er det nå å gå ut på matta og vite at du spiller på det øverste nivået i Norge? Nei, det er jo selvfølgelig der vi hører hjemme og har lyst til å etablere oss. Så vi har lyst til å spille litt seriefotball og konkurrere med de beste i landet. Så det er bra for klubben, og det liker vi. Og du da, hva du drømmer om? Nei, jeg drømmer selvfølgelig om å spille fotball på så høyt som mulig nivå. Og kanskje i utlandet en dag, men nå er jeg her i Ålesund, og nivået her er veldig fint. Du sa jo det at du fyller en del med på Premier League. Hva er favorittlaget? Det er selvfølgelig Arsenal. Er det da en liten drøm om å kunne gå ut på Emirates? Ja, det er det selvfølgelig. Det har vært veldig stort. Ja, Isak, vi sitter på innbytterbenken, og det er jo kanskje ikke akkurat her du har planer om å tilbringe mange minutter i løpet av sesongen 2022. Nei, forhåpentligvis så får jeg tilbringe så mange minutter på banen som mulig. Det håper jeg. Og etter det du viste i forrige kamp, så er jo det godt mulig livets aller første eliteserieskåring. Hvordan var det? Hvordan ble feiringen etterpå? Nei, det er selvfølgelig stort og noe man har drømt om lenge. Og det er deilig å få sitt første eliteseriemål, og forhåpentligvis så kommer det flere også. Og får bare jobbe hardt og komme ned på jorda igjen og prøve å skåre i neste match igjen. Har du planer om å bli en målmaskin her på Color Line? Nei, kanskje ikke en målmaskin, men jeg vil jo prøve å bidra med mål så ofte som mulig. Men jeg tror ikke det blir noen målmaskin, nei. Nå venter Lillestrøm på torsdag, under en uke siden sist kamp. Hvordan går det med å komme ned på jorda igjen og få slappe av i beina og gjøre klart til neste kamp så tidlig? Nei, jeg er flink til det. Jeg er flink til å ta vare på kroppen min og få i meg det jeg trenger. Og få i meg nok søvn og restitusjon. Så det er ingen problem det å komme seg ned igjen etter en stor match i Odd. Så vi er flinke til det hele laget også. Så vi er klare og vi har omstilt til neste match allerede. Hva innstilling reiser du til Lillestrøm med på torsdag da? Nei, vi reiser med en offensiv innstilling og vi har lyst til å gå ned dit og ta nye poeng og slåss med Lillestrøm, det er vi fullt mulig til å klare. Satser vi på 3 poeng? Ja, det gjør vi absolutt. Og Isak, vi nevnte det innledningsvis at du er sagt å være et av de største stjerneskuddene på matta her, og det allerede spekulerte jo om at du forsvinner allerede til sommeren. Hvordan du forholder deg til ryktet? Nei, jeg er jo FK-spiller selvfølgelig og har kontrakt her, men du vet aldri hva som skjer i fotball, og selvfølgelig kan det komme en overgang, men akkurat nå så er jeg veldig fokusert på å gjøre det bra i Ålesund. Er det noen som har tatt kontakt? Nei, det er ikke.
Er du åpen for klubbbytte hvis at noen av de store skulle melde seg? Ja, det selvfølgelig. Hvis det mulig, så går det selvfølgelig. Hadde det vært veldig stort. Og ringer deg fra London, så takker du vel ja? Ja, hvis det Arsenal, så.